Ja, da røyk bobla. Det var deg, det, Christian Lund Risø. Hvordan kjennes det ut sånn på en lørdagskveld? Det litt vondt. Det har blitt pinlig lenge nå. Det har gått sakte, men sikkert nedover. Men hvordan du fornøyd med dagen? Det mulig å være fornøyd med dagen? Jeg fornøyd med veldig mye av spillet. Hadde et par flips som gikk feil vei, og ble short, og spilte deretter. Og da går det ofte sånn som det gjør. Ja, S-dame jo ikke det verste å få det på med. Absolutt, to hender på rad, konge dame, S-dame, må spille det, føler jeg. Og du fikk en dribling, men så var det stopp. Da var det over og ut. Men var dette første turneringen, eller spilte du headsupen også, eller? Jeg har ikke spilt headsupen, kom i går, så rakk ikke den. Hva bringer, er det rett hjem på flyet morgen tidlig, eller skal vi spille noe mer? Så ille er det ikke, jeg skal spille 8-game, og jeg skal spille PLO. Du får ha masse lykke til, og tusen takk for masse deilig underholdning. Det har i hvert fall vært gøy å følge deg på TV-bordet, og så får du ha lykke til resten av uka. Takk for det, vi ses sikkert igjen. Det gjør vi. Ja, det var Christian, en slagen mann, men sånn er poker noen ganger.